Zendaya endelig tilbake på musikkfronten. Zayn Malik overrasker verden med sololåt. Og Selena Gomez måtte flytte ut på grunn av stalker. Jeg Beatrice. Jeg Tina Mondelia. Og du ser på Up Close TV. Zendaya har endelig tatt tak i musikktalentet sitt igjen og overrasket fansen med en ny låt og video. Hun tok jo verden med storm etter sin forrige hit Replay, hvor hun da også kom ut med et helt album, og vi venter fortsatt på album nummer to. Låten heter Close Up. Up close, close up. Denne videoen ikke en typisk Disney-pop-musikkvideo. Der har hun gått litt videre. Hun tar nemlig med interessen for mote inn i denne videoen, og det kanskje ikke så rart når hun har samarbeidet med Vivienne Westwood, en britisk motdesigner, på denne videoen. Så dere alle får sjekke ut denne videoen, og link i infoboksen. Nå jo ikke vi sikre på hvor mye Zendaya skal gå tilbake på musikkfronten, ettersom hun har jo kommet ut med en ny låt, men det ikke noe promo for noe nytt album som vi vet så langt. Og det ser jo mer ut som en motvideo da, bare med en av låtene hennes. Så, men man kan se henne skifte alt fra ballkjoler til litt mer sånn typiske casual antrekk. Og ja, vi digger jo stilen til Zendaya, så dette var en veldig morsom video å se. Hvor man blander både musikken og motinteressen hennes. Og vi kan i hvert fall si at hennes låt Replay fortsatt on replay på det. Ja. Riktig, det kan vi i hvert fall si. Snakk om å komme tilbake på musikkfronten har vår kjære Zayn Malik, tidligere bandmedlem i One Direction, kommet tilbake med en stor teaser av sin aller første sololåt. Oh my god. Den heter Before, og jeg må i hvert fall si at jeg blir ikke så sjokkert av den videoen. Han snakker nemlig om at han endelig ute av det presset i One Direction-verden, der hvor alle handlingene hans kontrollert. Det ikke så sjokkerende. Det One Direction, verdens største band. Så klart alt kontrollert. Men vi kan i hvert fall ha en liten tisse på hvordan egentlig de andre fire medlemmene har det akkurat nå. I det eksklusive intervjuet med The Father har Zayn teaset på sin solo-debutalbum. Der kan vi forvente mye blanding av Bollywood, R&B og rock. Det som litt sånn morsomt å se nå at han går jo litt utenfor komfortzonen ser det ut som, og går litt vekk fra nå den One Direction-poppen da. Så ja, sånn som Bea sier, så blir det jo litt forskjellig type genre og litt sånn musikk. Og han ser vel egentlig lettet ut. Ja, enig. At han på en måte endelig ekte da, og at det han som han føler at han seg selv nå. Ja. Problemet at nå egentlig mange Directioner sviktet over at han egentlig har aldri vært seg selv i alle disse tidligere 4-5 årene. Jeg føler meg litt sviktet, skal jeg være ærlig, men samtidig har jo alle lagt merke til at han er alltid det. Han var alltid den som var annerledes enn de andre. Han var mystisk, genert, alt. Så nå det bare å vente til debutalbumet. Jeg kommer klart til å støtte han. Jeg håper jeg kommer til å like musikken hans, det gjør jeg sikkert. Og ja, da bare å vente. Og når vi først snakker om Zayn, så det jo en som har hatt en liten crush på han. Ja. Selena Gomez innrømmet jo i et intervju at hun følte at Zayn var liksom hennes One Direction crush da. Men det som har skjedd nå at Selena har flyttet ut fra hennes 39 millioners kroners hus i California. Og dette egentlig litt skummel grunn. Det var nemlig en stalker som har prøvd å komme seg veldig nær Selena, og til og med bodd i gjestehuset hennes. Oi, oi, oi. Nå kjenner jeg at friskningene kommer litt her. Men disse kjendisene flytter jo hele tiden. Altså, jeg husker at jeg var ute på huset til Selena da jeg reiste sammen med Topp i fjor. Og da bodde et annet sted, og nå var dette et nytt hus, og nå skulle flytte igjen. Ja. Så, men altså, kjendiser de får jo så å si ikke noe fred der borte i LA. Og det, altså, folk må chille litt, altså. Ja, enig. Det fortsatt mye styr, og i tillegg så bodde hun jo sammen med Justin også en periode. Så det mye skjer i den fronten, altså. Ja, det mye som har skjedd på bare henne 22 år. Hun har sikkert flyttet flere ganger enn det en som har levd i 8 år har. Så, men vi håper Selena vil kose i sitt nye nabolag, og at ikke stakeren kommer tilbake. Ja, ikke at du skal se bort ifra at det skjer. Husk å abonnere på Upclose TV og følg med på Upclose TV sin Instagram, for vi kommer til å legge ut en eksklusiv konkurranse, og der kommer det mer daglige nyheter, ettersom disse jo mer sånn oppransing av de nyeste nyhetene, så vi vil anbefale deg å sjekke det ut. Ja, ikke glem å gi denne videoen en tommel opp, og sjekk ut disse videoene under, hvor du kan blant annet se den 2 minutter lange Zayn Malik-videoen.
Yes, og Zendaya sin akkurat her. Og da snakkes vi i neste video. Ha det. Ha det bra.